nå, så må hver mann gjøre sin plikt. Husk på, det er for fedrelandets skyld dere er her. Er det for fedrelandets skyld dere kjører oss sånn lille løs der, kjører sant? Ja, det er det, nesegreve. Rett, venstre om. Nei, se nå på den kenguren der da, du 63. For 20.000 bomber og granater har du enda ikke fått inn i skallen du skal gjøre når jeg kommanderer venstre om. Når dere kommanderer, ja, men hva skal han gjøre når de innskriker sånn da? Stille der! Dere skulle heller gråte av dette misfostret han dere 63. Rett! Hørte du jeg sa rett 63? Hva er det du står og vrir og vrenger på deg for? Ja, det var en flue som satte deg på nesa, sersjant. Ja, en flue du. Er du redd for en flue du, va? Om det så kom en kanonkul i nesa på deg, så skulle du ikke si så mye som å blunke en gang. Det er militær disipline. Remat! Mørs! Takk to! Takk to! Avdeling! Hopp! Nei, se nå på de tumlekottene der da. Forstår dere ikke at når jeg kommanderer hopp, så skal dere stå stille? Stå nå stille, Rasse og Tekni. Ja, men dere kommanderer oss både hit og dit, så til høyre og så til venstre, og så skal vi stå stille, og så skal vi gå. Jeg tror ikke dere riktig vet hva dere selv vil, jeg ser sånn. Hva fatter du din nå, 63, og rett på geværet ditt? At du ikke kan få inn i hodet ditt, at det ikke går an å bivående geværet ditt på den måten. Det må ha din sunne menneskeforstand kunne si deg, ditt idiotiske premien der skulle være. Ja, jeg er så inderlig lei av hele greia, at jeg har så lyst til å be om at jeg får reise hjem igjen. Ja, det kunne like din dovne kamerion. Dere skal nå lære hvordan dere skal oppføre dere med militære begravelser. Dere vet det skal være begravet nå etter hans soldaten som reiser hjert. Kan du si meg 63, og er den første betingelse for at en soldat kan bli begravet med militær honnør? At han er død? Å, du er en nydelig figur til å svare. Men vi skal komme tilbake til dette senere. Det er en annen sak som jeg vil gå til å kaste igjen og eksamene dere om i dag. Kan noen av dere si meg, hva er meningen med, og hva siktes det til med den indre fiende? Kan du si meg det, 480? Ja, det må være når mannskapet ikke kan få sove i brakka for bare loppet deres. Ja, du da, kommer. Del av nummer 18, og menes med den indre fiende. Med den indre fiende siktes til kong alkohol. Å, du da, totalisten. Stiller! Jeg skal alkohol til deg. Tenk å kalle godt og kraftig brennvin på en indre fiende. Men du, 63, kan du si meg hva menes med den indre fiende? Ja, det må da være tørsten, det ser slått. Tørsten? Ja, det kan være slemme blant den her. Ja, er det noen som måtte ha til et par flasker rød, så sier ikke jeg nei.